læring noe som skjer isolert, inni hodet på den enkelte? Holder det å lese, lytte og skrive helt alene? Av og til kan det virke som om høyere utdanning opererer med en slik stille forutsetning. At vi tar dette litt for gitt, eller simpelthen ikke tenker over at det finnes andre måter å organisere læring på. Men forskningen er tydelig. Den beste læringen skjer ikke i ensomhet, den skjer i møte med andre. I denne videoen så skal vi se nærmere på veiledning i fellesskap. Hva slags type veiledning snakker vi om her? Hvilke prinsipper bygger den på? Hvilke utfordringer kan du møte? Og hva trenger du for å få det til i praksis? Vi har snakket med Anne, som både forsker på og underviser i temaet kollektive veiledningsformer. Ja, jeg heter Anne Holm Nordhagen. Jeg jobber som førstelektor på Universitetet i Sørøst-Norge. Er programansvarlig for master i karriereveiledning. Og jeg skal snakke litt om kollektiv akademisk veiledning. Det er en veiledningsform der flere studenter med ulike prosjekter veiledes sammen i gruppe. Og noe av hensikten med kollektiv veiledning kan være å imøtekomme noen av de individuelle utfordringene som vi ser når de er i sine løp alene, nemlig det at de føler seg litt ensomme, eller at fremdrift og progresjon er vanskelig å passe på når man bare er én. Kollektiv akademisk veiledning lener seg egentlig på et par vesentlige liksom, teoretiske prinsipper, kan vi si. For det første så lener det seg på prinsippet om at vi lærer av andre mennesker, eller i møte med andre mennesker. Og det legges jo inn under sosiokulturell læringsteori. I tillegg så er det denne flerstemmigheten, altså at det er et poeng, en viktig del av kollektiv akademisk veiledning, at vi mener ulike ting, at vi har forskjellige perspektiver, og at alle disse perspektivene inkluderes og får rom og plass i veiledningen. Men er ikke dette å slå inn åpne dører? Vi vet jo dette fra før. Kanskje. For i realiteten er det sånn at mange studenter faktisk gjennomfører store deler av studieløpet sitt uten å være i kontakt med andre. Og det som er fint, er at man bidrar til å skape et slags fellesskap for studentene, som man selv også er en del av. Og det er jo en av mulighetene som ligger i denne måten å tenke veiledning på, er det her med å prøve å unngå at studentene havner i en slags sånn ensomhetsreise, hvor alt skal gjøres på egen hånd, og alle vurderinger skal tas på egen hånd, og alt skal forstås på egen hånd. Men heller lage et sånt fellesskap for dem, hvor de kan få tenke og forstå og utvikle seg og ha fremdrift i sine prosjekter sammen med andre. En av de fordelene vi har når vi er flere i en sånn gruppe, og gjerne da med også flere veiledere, kanskje et par veiledere og en liten gjeng med studenter, er at vi kan i et sånt fellesskap gi studentene en slags sånn innføring i akademisk kultur, altså hvordan holde en akademisk dialog gående, hvordan snakke fag sammen, hvordan utvikle oss som studenter og fagpersoner sammen. Samtidig så må dette fellesskapet støttes opp av en struktur og noen faste rammer. For det er ikke nødvendigvis studentenes feil når de lærer i isolasjon, snarere enn sammen med andre. Det handler like mye om hvordan vi på universitetet organiserer læringen. Og det finnes konkrete grep vi kan ta for å endre dette. En annen fordel med dette, en sånn KAV-tilnærming, er jo det her med at i en sånn gruppe, hvor vi får et fellesskap, så får vi også muligheten til å danne noen felles strukturer, sånn at i en sånn kollektiv veiledningsform, så kan vi jo ikke holde på helt sånn ut av det blå og la det fritt flyte, men vi må lage noen strukturer og en forventning om progresjon og en fremdrift i prosjektene deres, sånn at fellesskapet der er med på også å skape struktur i arbeidet og en forutsigbar fremdrift. Det skjer også noe med veilederne. Kollektiv veiledning, det avprivatiserer veiledningsrommet. Anne peker på at dette gjør noe med hele veiledningssituasjonen, ikke bare for studenter, men også for de som veileder. En annen mulighet som ikke knytter seg direkte til studentene, men som for oss som veiledere i denne formen for veiledning, er det at hvis vi i en kollektiv akademisk veiledningsform deltar flere veiledere, så vil vi også kunne bygge et slags fellesskap, og vi vil kunne være faglige sparringspartnere for hverandre, og se hverandre jobbe, og
dele perspektiver og utvikle oss fordi vi jobber sammen med kollegaene våre. Det er jo sånn at denne formen for veiledning for studentene kan oppleves litt utfordrende. Spesielt hvis man ikke er forberedt på det, eller man ikke har fått anledning til å øve på hva det faktisk innebærer. Det å bli satt i en gruppe hvor du skal være opptatt av andres perspektiver og prosjekter i tillegg til ditt eget, kan oppleves utfordrende for noen. Og den kompetansen kan man bygge ved å prøve ut KAV liksom litt i små trinn. Man trenger liksom ikke å kjøre full KAV-veiledning med en gang, men man kan prøve kollektive tilnærminger underveis. For eksempel knyttet til noen arbeidskrav, knyttet til gruppediskusjoner underveis i undervisning, la de få lov til å utforske uenigheter, la de få øve på å både gi og motta feedback, for eksempel. Det er en sånn kneik å komme over, som de av og til må øves litt på, eller de må trene litt på det. Så det er lov å begynne i det små. Det samme gjelder veilederne, som må gjøre et aktivt rolleskifte fra å veilede én til å fasilitere for mange. Også for veilederne så krever jo en kollektiv tilnærming til veiledning noe annet enn en individuell tilnærming. Veiledere generelt har jo ofte liksom grunnleggende veiledningsferdigheter på plass. Det handler om kompetanse til å kommunisere og samhandle med andre mennesker. I tillegg til det så trenger man litt kompetanse og kanskje litt trening på å være den som skal fasilitere gruppeprosesser. For det er en egen egenskap eller egen ferdighet som vi møter og trenger i kollektiv akademisk veiledning. Så veilederen trenger noe annet og får en annen rolle enn i vanlig eller mer tradisjonell individuell veiledning. Så hvis veilederen skal gå fra fagekspert til fasilitator, da er ikke dette bare et pedagogisk grep som vi tar i vår egen undervisning. Det blir fort også et organisatorisk spørsmål. For å få til kollektiv akademisk veiledning, så må det jo legges til rette for det også på organisasjonsnivå. Altså det må jo inn i institusjonen at det er sånn vi driver med veiledning. Altså man trenger ikke å drive med det over hele fjøla, men hvis man skal gjøre et forsøk på det, eller prøve å implementere det som en del av praksis, så må det legges til rette for det, sånn at den formen eller den måten å organisere veiledningen på passer med systemet for øvrig. Det betyr ikke at man skal bruke masse ekstra ressurser, eller at ting må velte som helt, men det betyr at man må kanskje jenke til noe, sånn at det å veilede i grupper passer sammen med resten av praksisen. Og kanskje er det akkurat det som er poenget. Det handler ikke om å innføre et nytt system, men å begynne å lage et rom i det små. For å oppsummere da, så tenker jeg at det viktigste med KAV er at vi lager et rom for studentene der hvor de kan være sammen, oppleve fellesskap, hvor de kan dra nytte av hverandre som ressurser, og et rom der vi ivaretar flerstemmighet og verdsetter at prosjekter er forskjellige, studenter er forskjellige, og vi veiledere er forskjellige. Jeg skulle ønske at alle hadde lav terskel for å prøve. Jeg skulle ønske at man tørte å bare begi seg ut på deler av det. Bare begynne et sted, bare prøve litt og se hvordan kan jeg drive veiledningen min på en måte som gjør at jeg kan veilede flere, skape dette rommet, skape dette fellesskapet. Og det trenger ikke å være så vanskelig, og man trenger ikke å gjøre alt helt perfekt med en gang. Man må kanskje øve seg litt også som veileder. På USN så har vi en ressursbank, en digital ressursbank på våre hjemmesider. Der vil man kanskje finne noen ressurser som kan være til nytte hvis man har lyst til å prøve dette. Jeg kan varmt anbefale det.